Husker du da Norges forhenværende statssekretær I energidepartementet, nå statsråd I klimadepartementet, Andreas Bjelland Eriksen, reiste I helikopter med EU sin energikommissær, Kadri Simsen, for å se på vannkraftverk I Norge? Tradisjonelt sett har vel alle tenkt at disse vannkraftverkene norske, med lang og god tradisjon om at den evige vannkraften skal være på norske hender, og komme det norske samfunnet til gode. Med å bygge et av verdens beste velferdssamfunn på dette, og av et av verdens beste demokrati og rettsstater. Men held med på å miste fullstendig kontroll på dette gullet? I dag skal det handle om fornybardirektivet, og hvor tilsidesatt det norske demokratiet og den norske rettsstaten vil bli om det innføres. Hele prosessen viser at vi som nasjon under stort press. Dette bildet her fra 7. mars I år. Her flyger Bjelland Eriksen og Simsen på helikoptertur, og Dagsrevyen med. Det var nok flere enn I som fikk kveldsmaten I vrangstrupa da jeg hørte energikommissæren si følgende. A privileged partnership will last. There are some steps that Norway has to take. When? Well, the correct answer is that right now. There has been a significant delay, and that might bring some consequences. Under en uke etter denne helikopterturen, 13. mars, så skjerpet Simsen truslene I et brev til Bjelland Eriksen, sin gamle sjef I energidepartementet. Meldingen tydelig. Nå må Norge få innført fornybardirektivet raskt, ellers så vil EU vurdere straffetiltak og gjennomføre deg. Tonen I brevet skarp. Vi heldigvis mange som skjønner opplegget nå. Og skjønner hvorfor det akkurat vannmagasina EU sin energikommissær ser på. For det disse her hun vil ha. Norsk vannkraft skal til EU, og så skal Norge tvinges til å bygge vindkraft. Med fornybardirektivet kommer datasenter til å bli sidestilt med ordinær industri. Hvordan LO kan sitte og se på dette her, for meg en gåte. EU har satt en frist på bare 5 måneder for når det må være innført, sier Kadri Simsen til Terje Aasland. Og det virker ikke som Aasland særlig imot fornybardirektivet. Han som egentlig skal være vår energiminister og representere oss. Og det derfor jeg laget denne videoen. For nå må vi virkelig mobilisere. Det alvor og vil få konsekvenser I 10 år fremover. I denne videoen skal jeg gå gjennom fornybardirektivet og fremheve noen problematiske områder, slik at du får et godt utgangspunkt til å bruke din demokratiske rett til å sende inn ditt eget høringssvar. Frista 19. april 2024, så dette her hasta. I ditt høringssvar fokuserer du på så mange punkter du ønsker. Mange eller få. Alt det jeg går gjennom I dag finner du I en lettlest versjon på motvind.org, slik at du slipper å ta notat av det I seg. Link til regjeringens side der innspillet skal lastes opp finner du også på motvind.org og I teksten under videoen. Ok, da setter vi I gang og dykker ned I forslaget til EU sitt nye fornybardirektiv. Artikkel 16F, blankofullmakt for statlig plan. Artikkel 16F sannsynligvis den mest inngripende av alle forslagene I fornybardirektivet. Der står det at energidepartementet blir planmyndighet I stedet for kommunene, og dette her svært problematisk for lokaldemokratiet. Hva synes du om at det reviderte fornybardirektivet kan bli en blankofullmakt for at myndigheten uten videre etter press fra utbyggere kan kjøre statlig plan når konsesjoner tildeles I sol- og vindkraftsaker. Artikkel 15b og 15c, forhåndsutpeking og utbyggingsområde. Det EU foreslår her mye mer omfattende enn NVE sin nasjonale ramme for vindkraftutbygging som framprovoserte et folkeopprør I 2019. Selv om fokuset trolig vil bli på sol- og vindkraft, risikerer vi også en ny storstilt utbygging av vannkraft på bekostning av verna vassdrag. Artikkel 16.2. Korte svarfriste. Om det foreslåtte tidsfristen vedtas, legges det til rette for at mange dårlige konsesjonssøknader kan slippe gjennom overarbeidet administrasjoner I NVE og kommunene. Om kommunen ikke svarer innen den korte tidsfristen, stilles det krav I anfør artikkel 16.2 pluss 16a6, om at søknaden automatisk kan godkjennes. Kommunens myndighet kan I verste fall bli fullstendig eliminert allerede på det første trinnet I konsesjonsprosessen. Hva tenker du om de urealistiske
tidsfristen for myndighetens behandling av konsesjonssøknader, og hvordan dette underminerer grundige vurderingsprosesser. Artikkel 16A1 og 16B1. Tidsfrist for konsesjonsbehandling. Konsesjonssøknader skal hastes gjennom med uansvarlig korte tidsfrister. Konsesjonsprosessen, som frem til nå har tatt 6-7 år, skal nå gjennomføres i løpet av 12 måneder i området som forhåndsutpekt til fornybar energi. Fristen to år utenfor det forhåndsgodkjente området. Knappe tidsfrister vil åpne for slett og mangelfullt arbeid i forbindelse med konsesjonssøknader både på land og hav, og vil medføre en betydelig overkjøring av plan- og bygningslovens sine prosesser. Du bekymret for konsekvensen av den korte tidsfristen for konsesjonsprosesser? Skriv det. Artikkel 16A3. Unntak fra miljøkonsekvensutredninger. Nye søknader om fornybar energi vil under noen forutsetninger være unntatt fra kravet om å foreta en særlig miljøkonsekvensutredning i forhåndsutpekt område for fornybar energi. Konsekvensutredningen lokalt vil bli erstattet av mer overfladiske screeningprosesser, som forteller lite om områdene sine faktiske naturverdier. Dette her bryter så mye annet i direktivet med norske forvaltningsprinsipp og lover. Det greit for det at risikoen ved prosjekter unntas fra kravet om miljøkonsekvensutredninger, og hvordan dette her fører til mindre miljøhensyn og bryter med norsk lov? Artikkel 16a, 4, 5 og 6. Automatisk godkjenning. Innføres det her, så vil mange av kontrollfunksjonene i dagens konsesjonsprosesser elimineres og erstattes av overfladiske screeningprosesser utført i hastemodus, med omfattende muligheter for manipulasjon. Den etablerte konsesjonsprosessen for vindkraft under plan- og bygningsloven vil bli eliminert. Om myndigheten ikke rekker å svare innen tidsfristen, skal den aktuelle søknaden automatisk betraktes som godkjent. Det punkt 6. Hva tenker du om at dette i praksis vil være et stort skritt bakover, både for naturforvaltningen og all annen forvaltning? Du enig i at dette vil bryte med mange av Norges etablerte prinsipp for rettferdighet og ryddighet i forvaltningen? Skriv det. Artikkel 16C1. Nettilkobling ved repowering. Ved repowering av eksisterende kraftverk skal nettilkoblingen godkjennes innen 3 måneder dersom kapasiteten ikke økes mer enn 15%. Norge har allerede store utfordringer med nettilkobling i tillegg til omfattende konflikt rundt ny nettutbygging. Det greit å innføre hasteprosesser som kan medføre vedtak som fører til ytterligere tekniske problemer i nettet? Artikkel 16c, 4 og 5. Utbygger kan kjøpe seg fri fra naturhensyn. Om arter trues, kan tiltakshaveren betale seg fri. Dette bryter tydelig med det globale Kunming-Montreal-rammeverket for naturmangfold, naturavtalen, som Norge har forpliktet seg til å etterleve. I EU det vedtatt et nytt prinsipp kalt OPI, Overriding Public Interest, som kan minne om artikkel 16f i EU sitt forslag til revidert fornybardirektiv. OPI innebærer at fornybar energi skal kunne prioriteres foran miljøhensyn. Eksempelet med OPI illustrerer en av de mange uheldige konsekvensene fornybardirektivet kan få. Godtar du muligheten for at utbyggere kan kjøpe seg fri fra et hensyn til naturen? Artikkel 9. Krav om felles fornybar prosjekt. Siden Norge har et årlig elforbruk på mer enn 100 terawattimer, betyr dette punktet at vi skal forplikte oss til å samarbeide med andre land om minst 3 store fornybarprosjekt. Sånne samarbeidsprosjekt kan tenkes å være hydrogen- eller ammoniakkproduksjon, havvindprosjekt som strekkes over landegrense, eller havvindprosjekt i Norge med kabler direkte til andre land. Hverken direkte eller indirekte konsekvenser for Norge er belyst. Synes du dette greit? I tillegg til artiklene jeg allerede har nevnt, så har jeg lyst til å nevne noen andre utfordringer med direktivet for det. Summariske konsekvensutredninger for havvind. Direktivet legger til rette for tildeling av havvindkonsesjoner på basis av summariske og overordnede konsekvensutredninger. Hva din respons på at legges opp til mangelfullt utredet prosjekt skal hastes gjennom på tvers av naturhensyn og på tvers av interessen til fiskerinæringen? Friluftsliv og folkehelse blir ikke tatt i betraktning. Hverken friluftsliv eller folkehelse berørt i fornybardirektivet.
Friluftslivet står kanskje sterkere i Norge enn i andre europeiske land. Er det ok at direktivet tilsidesett moment som av høy betydning for innbyggere i Norge og for turistnæringen vår? Naturkrisen blir ikke tatt på alvor. Selv om Natura 2000-området nevnes noen plasser i dokumentet, blir hverken naturkrisen eller Montreal-avtalen fra 2022 drøftet i tilstrekkelig grad i direktivet. Fornybardirektivet er direkte i strid med mange av intensjonene og forpliktelsene i Montreal-avtalen. Tiltak som planlegges gjennom direktivet vil føre til en kraftig forverring av naturkrisen, grunnet det store forbruket av natur og mineral legges opp til. Hva dine tanker rundt det? Norge vurderes som en råvareproduserende koloni som skal redde EU. Det framgår tydelig av direktivet at Norge skal stille til veie store naturareal som skal brukes til vindkraft for å forsyne land som Tyskland med hydrogen og ammoniak. Norges oppgave blir å grønnvaske EU, samtidig som vi raserer siste rest av europeisk villmark. Voldsomt overforbruk av materiale og mineraler. Målet i fornybardirektivet vil kreve voldsomme investeringer og et enormt forbruk av mineral, noe som belyses i en rapport fra IEA, og link finner du i teksten under her. Gjennom å skape nesten ubegrenset etterspørsel etter mineral og metall til vindturbiner og batteri, så vil EU kunne bli en indirekte pådriver for massiv miljøforurensning, korrupsjon, krig og barnearbeid i land med dårlig utviklet økonomi og udemokratiske styresett. Norge bør ikke være delaktig i dette her. EU sitt fornybardirektiv vil i tillegg forsterke de avfallsproblemene vi allerede har med ødelagte deler fra vind- og solkraftverk som ikke lar seg resirkulere, og som derfor lagres i deponi over hele verden. Dette her er ikke bærekraftig. Artikkel 3.1. Norge kan bli presset til å overoppfylle egne fornybarmål for å hjelpe EU. Norge har allerede en fornybarandel på 75,28%. Tall fra 2022. Men har altså for lengst oppnådd EU sitt mål om at 42,5% av den kraften vi bruker skal være fornybar. EU sitt fornybardirektiv pålegger i midlertid at vi skal fortsette utbyggingen helt til EU er klimaneutralt. Konsekvensen kan bli at vi må offre naturareal til kraftproduksjon for å komme opp på en fornybarandel på langt over 100% for at EU skal nå sine mål. Er det greit for det at selv om Norge skulle oppnå en fornybarandel på 100% eller mer, kan EU likevel fremdeles presse oss til å produsere mer, til eksport? Vi kan utnytte den kraften vi har bedre og satse på innovasjon innenfor teknologier som gjør en forskjell. Økt forbruk av natur kan ikke inngå i et reelt grønt skifte. Det finnes andre og bedre løsninger for å sikre energiforsyninger. Er du enig i at det er smartere med økt satsing på energieffektivisering, oppgradering av den vannkraften man allerede har, og solkraft på bygninger? Skriv det i høringsinnspillet ditt. På slutten av høringssvaret ditt kan du gjerne legge inn en konklusjon. Er du enig med mot i Norge i at fornybardirektivet må avvises fullstendig? Skriv det og send inn. Innspillet ditt lastet opp på regjeringens sine side innen 19. april 2024. Link i teksten under her, og på motvind.org. Om du har mulighet til å støtte Motvind Norge i arbeidet mot vindkraft og for en bærekraftig energipolitikk, så setter vi stor pris på om du vil bli medlem. Takk for at du bryr deg, og takk for at du så på.